Da er tredje nummer av katolsk kirkeblad ute. Hva vil du trekke frem i det kommende nummeret av St. Olav kirkeblad, redaktør Hans Rosiné? Vi pleier å si at det er jo bredden som er styrken til kirkebladet, men jeg har lyst til å fremheve et par ting. Og det er blant annet Kristine Berg, som har en serie om unge norske katolikker. Hun har en intervjuserie. Hun snakker med dem om deres tro. Hun snakker med hvordan det er å leve med troen i et moderne og til dels hektisk liv. Og i dette nummeret her sånn, så har hun intervjuet ordføreren i Kvinnherad, Peder Sjo Slettebø, og snakket med ham om disse spørsmålene. Jeg vil også fremheve den kunstserien vi har. Nå er det Therese Sjøvold har skrevet om Velázquez, Kristus i Martha og Marias hus. Vi har katolsk profil, Ørnulf Ranheimsæter. Og vi besøker menigheten i Trondheim, St. Olav menighet i Trondheim. Det er film, artikler om film, det er bokanmeldelser, og det er våre faste spalter. Så jeg synes at vi har med den bredden og de ulike skribentene, de ulike personene og de ulike temaene vi tar opp, så synes jeg at vi har fått et fyldig og bredspektret nummer. Anders Arborelius, den første nordiske kardinal noensinne, skriver denne gang forord. Det er en spesiell markering. Hva skriver kardinal Arborelius om? Ja, vi har vært så heldige at vi har vært i kontakt med Stockholms stift og fått lov til å oversette og bearbeide en artikkel han har skrevet da om overgrepsskandalene, som tror jeg har sjokkert og forferdet mange i kirken. Jeg synes han setter veldig gode ord på det, så det er en veldig, veldig fin tekst. Og han forteller også om hvilke tiltak de har gjort i Stockholms stift i forhold til forebyggende tiltak mot seksuelle overgrep. Vi er midt i hellighetens år. Hvordan markeres det denne utgaven? Hellighetens år har jo fått også en bred dekning. Det innledes i bladet. Vi har jo et samarbeid med Riksantikvaren, som skriver om kirkeskatter. Og nå er det Sankt Sunniva-skulpturen på Historisk museum i Oslo som omtales. Kim Larsen har laget en kjempefin artikkel fra Bergen og Hellighetens år sett fra en av våre menigheter. Vi trykker hele programmet til Relikkevalfarten, som begynner nå om veldig kort tid. Josef Ottersen er en av de som er ansvarlige for valfarten. Han blir intervjuet i dette nummeret. Og vi har også en signert spalte som ser på Hellighetens år fra en annen vinkel. Det er Jan Erik Hansen som skriver om vår hellige hverdag sett fra Roma. Eritreiske Miretab figurerer på kommende utgaves forside. Hvorfor det, redaktør her da? Fordi den unge Miretab fra Eritrea har en utrolig sterk personlig historie å fortelle om krig og umenneskelighet og brutalitet i hjemlandet, om flukt, hvor han møter enda mer brutalitet og kynisme, og hvordan han til slutt kommer seg frem til Norge, og utrolig nok har beholdt sin tro og sitt håp. Han har en sterk historie om hvordan tro og håp er en drivende kraft i mennesket. Så jeg synes det er, og det ansiktet hans uttrykker på mange måter mer enn mange, mange ord. Så jeg synes det er mange gode grunner til å ha ham på forsiden av St. Olav. Utover den artikkelen du nettopp nevnt, vil du trekke frem andre artikler i dette nummeret? Nei. Det er som å stille spørsmålet til foreldre, hvilket barn er det du liker best? Og for en redaktør som utgir et blad med masse godt, så er det vanskelig å si dette er bedre enn det andre. Det er så mye godt stoff. Det er portretter, det er intervjuer, det er refleksjoner, det er kulturkritikk, det er om tro og vitenskap, det er om bioteknologi og etikk, alt sammen, og til og med quiz og matoppskrift. Så jeg synes det er vanskelig å trekke frem et enkelt element her. Alt er veldig bra, slik jeg ser det, men jeg er jo
inhabil selvfølgelig, så leserne må skaffe seg et blad og bedømme selv. Kirkebladet denne gangen på 84 sider og fylt til randen av katolsk kvalitetsstoff. Sime, redaktør Herdal, hva koster egentlig et abonnement? Ikke et eneste øre. Det gratis. Det viktigste livet jo gratis, og det også Sankt Olav Kirkeblad. Utrolig nok, i en tid hvor alle opptatt av profitt og få igjen noe for penger man investerer. Det bare opp i navn og adresse, så får man bladet fritt tilsendt, og man må ikke engang betale porto. Denne gang kommer bladet i plastfutural. Hva årsaken til det? Det at innenfor dette futuralet så finner man ikke bare et nytt nummer av Sankt Olav, men også Pave Francis Gaudete et exultate, en exhortasjon såkalt. Det høres fryktinngytende ut, som om det en ekskommunikasjon, men det betyr altså formaning. Det denne formaning som Pave Francis sendte ut i mars i fjor, og som handler om hellighet. Og det en tekst som på mange måter bringer dette ordet og dette fenomenet hellighet, som for mange kanskje litt fremmed og fjernt, det bringer oss nærmere dette, og man får en større forståelse for hva det kan bety i våre liv.